Vi har kommet til siste episode i Kirkekaffe med Hanna. Vi har med oss selveste festivalsjefen i dag, og vi kårer vinneren av konkurransen vår, så følg med! Sitter her med festivalsjefen Jarle Storbø. Velkommen, Jarle. Takk, takk. Du, det her er jo drømmegreier. Jarle, vi har kommet til helgen allerede. Og ja. Hvordan har denne festivalen vært for deg som sjef? Har det vært noen høydepunkter? Har det vært bra? Det har vært en fantastisk festreise. Vi har liksom flytet på vær og programmene. På kveldene har gått liksom gjennom Steinsgata og sett de forskjellige scener. Smekk fullt, og det er så stemning. Og jeg sier de medarbeidere som bare gir gjerne så til de grader hele uka. Nei, det er bare kanon. Konge. Du, det er jo ikke bare sommerfestivalen du driver med. I løpet av året så er det 6 festivaler faktisk. Ja. Og du har jo holdt på med det her i 20 år. Blir du ikke lei av festival? Nei. Nei? Det er liksom, det er det jeg kan, og det er det jeg vil. Så, altså rett etter en festival så kan jeg være litt sliten og sånn, men det å leve sånn som festival i vær, det er fantastisk. Jeg er helt enig. Men Jarle, hva er det aller beste med skjærgårds? Det er, jeg har en fantastisk stab, jeg har fantastiske medarbeidere, og så er det jo deltakerne som kommer, som på en måte har en sånn innstilling på at det her skal være så ålreit. Og vi ønsker å lage en sånn livsfest med Jesus i sentrum, og det alle er så, dette skal vi gjøre sammen, og det er så utrolig. Alle hilser, og det er bare moro. God stemning. Veldig god stemning. Du, nå har du jobbet med musikkfestival i 20 år, og du må jo være glad i musikk. Ja. Du, forresten, jeg hørte at du uttalte at trance var yndlingsmusikken din. Kan du forklare deg det litt? Hva mente du med det? Altså, en av de største opplevelsene, det er når World Wide Mester, det var før dere ble født, men det er noe med det som gjør sånn festivalstemning. Så jeg koser meg når det er sånn litt tekno. Når det dunker litt. Men jeg sier ikke det høyt, da. Men jeg kan si det til dere her nå. Skjønner. Men du, fortell litt om din egen musikalske reise. Ja, jeg er en stabil sanger, nydelig stemme. Nei, altså jeg fikk ikke mye der. Jeg er veldig umusikalsk. Jeg har prøvd å synge noen ganger, men det sliter jeg litt med. På landsomdomsstevnet i Porsgrunn en gang, så sang jeg, var jeg forsanger. Og da sa gitaristen at den duren, den mannen der synger, har ikke jeg på gitaren min. Men, sånn er det. Sånn er det. Du, men jeg har hørt at du har et skjult talent, skjønner du? Og det er nemlig å impro-synge. Og det vil vi selvfølgelig her i vårt show ha en liten smakebit av. Så nå skal jeg rett og slett be deg om å improvisere-synge om festivalen din, som du er sjef for. Kan du gjøre det for meg? Trenger du et par sekunder til å synge det? Vi vet at du kan dette, skjønner du. Tenk at jeg nå er på TV på festivalen her og nå, med dette publikum som er rundt meg, ja, dette her blir fest og moro. Det er gripende. Ja, det er gripende. Jeg skal gjerne ha flere verser. Litt dyp. Vi har jo en konkurranse her i Kirkekaffe med Hanna, og du skal selvfølgelig få delta. Men nå er det sånn at din Excel-ansvarlig i Skjærgårds har ledelsen, og han har rett og slett fått 11 poeng. Og hva tror du, kan du slå det? Altså, det som er litt skummelt, eller litt ekkelt, det er at vår venn Excel, han grusa meg i sånn shuffleboard på stabskonkurransen nå i vår. Og han nummer to knuste meg i golf, minigolf. Så nå er jeg veldig glad for dette her. Nå skal de få greie på hvem som er sjefen. Ja, men det er veldig godt å gjøre. Vi tar imot han som leder, Erik Westman. Velkommen, Erik. På tavla her så ser vi jo da at Excel, som er deg,
Det, der er jo du. Og Roa ligger der, og de andre gjestene ligger ned på 2 poeng her. Så hvordan tror du Jarle kommer til å klare seg nå? Jeg vil bare si at det har vært kjempegøy å være på topp, men Jarle er sjefen. Dette har jeg visst har vært midlertidig. Skjønner, han er ydmyk som få. Vi gjør oss klar for konkurranse. Ok, vi er klare for konkurranse. Jarle har 1 minutt. Sprette blyanten opp i koppen, så mange som mulig. Er du klar? Ja. Ja, da kjører vi. Klar, ferdig, gå! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Ta det helt med ro nå, Jarle. Ja! Jarle, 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 Jarle. Er koppen til feil? Kom igjen! Nei! Det var veldig nærme! Det ser dårlig ut, Jarle! Ja! Heia! Ja! Du fikk rett og slett 4 poeng, så jeg det var en som spratt ut her, men vi teller ikke med den. Så det var 4 poeng på Jarle. Vi skal smekke deg opp på tavla her. Jeg liker også pressen, da. Det betyr jo, folkens, at vi har en soleklar vinner. Dette stemmer jo ikke. Det er noe helt annet. Det er klart det stemmer, for at du er sånn Excel-mann. Du vet inngangsvinkel er like utgangsvinkel, og du har beregnet det her i mange år, du. Jeg synes dette var urettferdig, Jarle. Det er jo helt andre vindforhold her enn det var enn da vi holdt på. Altså, dette var feige lag. Dropp ydmykheten. Kom her. Vi okay, da. Har en vinner! Og som en... Det er ikke så mange ting jeg er god i, men dette er det god i. Og det obligatoriske spørsmålet er, hva føler du nå? Hvis jeg skal være ærlig, så har jeg et konkurranseinstinkt som er så lett å skru på at det er litt gøy. Ja, det er litt gøy. Det var det jeg tenkte. Du, vi skal gå videre i programmet. Gratulerer med seieren. En siste applaus for Erik Vestmann. Vi har jo her i Kirkekaffe med Hanna vår egen konsertanmelder, som er litt kritisk og plutselig litt positiv. Så han skal gi oss en liten rapport fra gårsdagens konsert. Ja. Hva var du på denne gangen? I utgangspunktet så var jeg ikke på noen konsert. Du var ikke det, nei? Nei. Så det blir en... Men den kom til meg, kan vi si. Den kom til deg. Ja. La oss høre. Ja. Torsdag kveld ble en tung kveld for en sliten småbarnsfar på festival. Etter 3 dager med sene kvelder, lange våkenetter og tidlig morgener, så skrek kroppen etter søvn. Jeg bestemte meg derfor for å droppe dagens musikkanmeldelse, og skulle heller legge meg tidlig sammen med lille gutt. Og klokka 22.00 så var gutten dullet i søvn, og far gikk og la seg. Etter 2 timer så våknet jeg av et voldsomt leven fra The Gym. Det var Metal Knight og metallbandet Synnum Regis gikk på scenen. Og akkurat det skulle hele øya få høre. Trommeslagene og smerteskrikene til vokalisten fylte rommet vi så på, med en slik kraft at lillemann skvetter til og setter til i å skrike han også. Det var slutten på den søvnen. Og den neste 1,5 timene brukte jeg på å hoppe opp og ned og snurre rundt og rundt og gå frem og tilbake med lille mann i armene mine. Mens jeg hørte på et makkverk av en harmoni bestående av en del slagmaskin, en del en katt med benbrudd, en del en måkeunge som ble slått med en umbrakonøkkel og en del skrikende unge. Det var så ille at jeg bare hadde lyst til å skrike med jeg også.
Og det må jo være en skjebnesironi at etter å ha vært 3 dager på festival uten å få med meg mer enn 2 sanger av en konsert, så var det nettopp denne konserten jeg skulle lykkes å få med meg i den fulle lengden. Og det å trille terning på denne konserten virker kanskje urettferdig, siden bandet opprinnelig ikke hadde regnet med at hele konserten skulle skrikes i en duett med en 4 måneder gammel baby. Men terningen må trille, og den havner på en 1er. Og det er ene og alene på grunn av at dette var en konsert jeg ikke hadde lyst til å få med meg. Det var rørende, Mr. Fredriksen. Takk for det du bidro med. Vi går videre i programmet, og vi har vår utegående reporter Martin med oss. Gi han en applaus! Det er skjønn at Martin har vært ute og testet scenene på øya. Han har vært rundt og danset litt på de forskjellige scenene. Og hvordan funket det, Martin? Var det gøy å danse rundt på scenen, eller? Ja. Ja, det var kult. Kult. Ja, la oss se på filmen. You came into my life and you told me that you will always be loving me. Det sommer, det festival, står og synger som en gal. Livet så bra når vi her. Koker på riset, ja, endelig så tar det av. Det sommer, det festival, står og synger som en gal. Livet så bra når vi her. Koker på riset, ja, endelig så tar det av. Koker punkt på riset, ja, endelig så tar det av. Ja! Ja! Du, Martin, hvilken scene var det som var best å danse på? Big Top. Det var Big Top-scena. Kult! Det var det vi hadde for i år, faktisk. Tusen takk for at du har sett på Kirkekaffe med Hanna. Du finner alle episodene på Facebook-siden vår. Vi ses igjen. Takk for i år! Takk for i år!